Hei, jeg heter Aron Ture, jeg er oppfinner av IsiCor. Har du noen ganger tenkt på hvorfor har ingen laget dette før? Jeg fikk en idé her for noen år siden, og jeg tenkte akkurat det. Hvorfor har ingen laget dette før? Jeg leter på internett, jeg leter i verktøybutikker, men jeg kunne ikke finne det. Alle vi som har brukt en hullsag vet at kjern står ofte igjen og er utrolig vanskelig å få ut. Jeg har derfor laget en oppfinnelse der jeg kan enkelt skyve ut kjernen. Det er bare en aksialbår som gjør at jeg enkelt kan skyve ut kjernen når jeg er ferdig å bore. Så enkelt er det å fjerne kjernen, og du er klar til neste.